Jeg føler meg som et råttent menneske som ikke har gjort det. På Kompani Lauritzen har vi lært at absolutt alle kan gjøre feil, til og med vår egen justisminister. Husker alt du skulle? Ja, jeg tror det. 36 år? Unnskyld. Du husker alt du skulle når du kom inn I messa? Ja. Er du sikker? Kompanier 236 har tatt av lua, vasket hendene, spritet hendene. Og hils til kongen. Og hils til kongen. Prøv igjen. Hver gang. Jeg glemte jo å hilse på kongen. Og det følte, jeg føler meg som et råttent menneske som ikke har gjort det, faktisk. Jeg jo egentlig en monarkist på min hals, så jeg var utrolig dårlig forglemmelse av meg. Så, unnskyld, kong Harald. Men har du ikke merket det? Hver gang du gjør en feil, så lærer du av det. Ja, det sant det. Det må jo være flere av han en sånn sitatmaskin. Har du ikke merket det? Hver gang du gjør en feil, så lærer du av det. Han altså så nydelig. Jeg gir altså, den fyren tegnet seks i livet. Det går ikke an å reagere på noen annen når han har vært der.